Ja, Isak, da har du fått enstemmig oppslutning i formannskapet for å jobbe for å flytte industri ut av Røros sentrum. Hvordan ser du for deg at det her skal bli? Det er et veldig spennende prosjekt som vi allerede har jobbet en del med gjennom sensommeren og høsten, og jobbet oss frem til der vi er i dag. Det er et prosjekt vi ønsker fart på, og det betyr at kommunen må bruke penger også for å få fart på det. Det er et ønske fra industriaktører selv om å få muligheter til å vokse. De ser også sin rolle som samfunnsaktører i Røros-samfunnet og hvordan andre arealer for dem kan være bra også for samfunnsutviklingen i sin helhet. Så jeg synes det veldig artig da, at det blir så godt mottatt av formannskapet også. Så vil kommunestyret ha siste ord i saken i neste uke. Det har jo sin historiske forklaring. Røros ble jo bygd opp som et industristed, og det har vært startet fabrikker i gataen oppå her opp igjennom. Hva stort problem er det å ha de her store industribedriftene tett inn på sentrum nå? Nei, altså begrensninger for Røros sentrum, den går på areal, kan du si. Altså arealer som i dag industrien ligger, det var arealer som var langt unna sentrum tidligere, men nå helst bør benyttes til andre områder. Industriaktørene selv opplever jo at det er restriksjoner på hvordan de kan bygge ut når de har behov for det, også fordi de ligger nært opp mot verdensarv. Så det vil jo være en bra løsning for alle parter å klare å få frigjort noen av de arealene som industriaktører på i dag, samtidig som at industriaktørene får tilgang på nye og bedre arealer. Da. Det er også en del av historien at den tyske okkupasjonsmakten har beslag på en del av de sentrumstomtene som tross alt finnes her. Hva skal vi gjøre med jernbanen? Ja, der er vi inne i en bra prosess. Tidligere i høst så var Røros kommune i samferdselsdepartementet og hadde et møte med statsråd Nygaard og ledelsen i Bane Nord for å forsøke å finne ut hvordan vi kan komme oss videre med det som har vært en litt sånn fastlåst situasjon knyttet til planoverganger i Røros sentrum. Vi skal ha et nytt treffpunkt igjen med Bane Nord nå i januar. Jeg håper på at vi klarer å finne en bra løsning i fellesskap som gjør at vi får utviklet området sør for jernbanen, sånn som det jeg vet er ønske om blant aktører der i dag, og som jeg tror Røros-samfunnet trenger. Men det må vi løse sammen med Bane Nord da. Hvor lang tid kan det ta før man begynner å flytte industri ut av Røros sentrum? Ja, det er mange ting som skal klaffe for at det skal skje, så det tør jeg ikke å spekulere i. Men jeg håper jo at det prosjektet vi formannskapet har gitt sin tilslutning til nå, da, blir så hurtiggående som vi ønsker at det skal være, sånn at mye vil være avklart, i hvert fall i løpet av forsommeren 2024, så vil det jo være ulikt tempo naturlig nok på om og når eventuelle industriaktører kan flytte. Det avhenger litt av den enkeltes bedriftsstrategi og den type ting også.